Ok. Da, sånn falsk start. Velkommen til Bergen offentlige bibliotek. Og bibliotekenes spillpris. Internasjonal anerkjent. En samtale rundt mitt barn, Lebensborn og den lengste reisen. I dag har vi med oss Elin Festøy, direktør i Teknopilot. Og kreativ produsent av spillet mitt barn, Lebensborn. Velkommen. Takk. Vi har også med oss Kenneth Flage. Spillermelder for BT og Pressfire og jurymedlem for Bibliotekenes spillpris. Velkommen, Kenneth. Takk for måten du sa flagge på. Sa jeg det feil? Nei, du sa det riktig. Kan han si det folk til vanlig? Nei, jeg bare likte denne flagge. Ja, men det skal være skikkelig. Ja. Lene kan få lov å introdusere seg selv. Ja, ok. Jeg heter Lene. Hei. Da får du også introdusere deg selv. Meg? Ja. Mitt navn er Grim. Jeg jobber på biblioteket. Kollega med Lene, som er makker, partner in crime til dette. Vi liker jo å spille. Før jeg vil gi ordet over til Lene, så vil jeg så raskt som mulig si noe om hva biblioteket spillpris er. Med bibliotekenes spillpris så ønsker vi å skape engasjement og entusiasme omkring norske spill. Vi ønsker å vise frem kvaliteten og mangfoldet som norsk spillutvikling har. Vi ønsker å synliggjøre den kunstneriske verdien spill har, og gjøre offentligheten mer bevisst på norsk spillproduksjon. De nominerte spillene til Bibliotekenes spillpris Among the Sleep, Owlboy, Den lengste reisen, Anarchy Online, Mitt barn, Lebensborn, Draugen, Flåklypa, Grand Prix og Mosaik. Du kan lese mer om det på bergenbibliotek.no/spillpris. Ja, det er et stort utvalg. Men da setter jeg over til Lene, take it away. Ja, jeg har et spørsmål, diskusjonsspørsmål. Hvis jeg sier mobilspill, hva tenker du på da? Siden jeg har jobbet så mye med mobilspill, så er det kanskje ikke helt A4-svaret. Jeg tenker på en av de mest intime skjermene du har. Ja, og du, Kenneth? Det synes jeg har vært veldig godt for. Men mobilspill for meg er et potensial for gode spillopplevelser, men jeg føler ikke helt vi har kommet der enda. Ofte veldig billige opplevelser i forhold til hva du kan få på andre plattformer. Det er konflikten. Vil du også veie inn, Grim? Mobilspill? Da kan vi jo først si at denne videoen sponset av Raid Shadow Legends. Nei, jeg tror ikke jeg har et... når jeg vokste opp, så var jo ikke mobilspill en ting. Så kom Snake. Og så har spillverden måtte utvikle seg veldig mye, og så er det nå plutselig fullt av forskjellige typer ting. Jeg tror egentlig at mobilspill har et... stort potensiale for å være veldig kult, og det finnes absolutt en del spill som er veldig kule. Ikke noe annet at jeg synes at dette er så veldig kult, men jeg har brukt noen måneders tid på cookie-klikker. Men jeg har også, i fjor så spilte jeg veldig mye Mini-Metro, jeg vet ikke om noen av dere kjenner til det spillet, og jeg skal ikke nevne på det andre, men jeg tror mobilspill kan være veldig kult, men det er ofte litt sånn. Jeg føler ikke nødvendigvis at jeg kan sette min... Altså, jeg setter min ned med mobil hele tiden, men ikke for å spille spill ofte. Men, ja. Han kommentar til deg, fordi at det er jo også som utvikler, så er det et valg, sånn som Marcia Levensborn, tar 5-6 timer å spille igjennom. Ja. Men det er jo liksom en opplevelse du spiller igjennom. Det er jo ikke den casual hvor du kan sitte og skyte på ballonger i årets vis, liksom. Utviklingen av det mobilspillet er like omfattende som om vi hadde laget et PC-spill. På mobil så tør vi å ta 30 kroner spillet. Hvis vi hadde lansert det på PC eller på konsol, så kunne vi ta 250 kroner spillet. Så det var samme kostnadene. Så du må gjøre den avveiningen da, på hva er det du vil med spillet, hvilken målgruppe skal du nå. Og hvis du er en liten norsk indie med null markedsføringspenger,
så er det mye tøffere å legge ut mobil, fordi du trenger så mange flere kunder og så mye mer synlighet for å få økonomi I det. Da det enkleste da å liksom kjøre Steam og ha en tidlig gå ut og snakke om det, sånn at du får bygd opp forventninger, sånn at du har kunder klare når du slipper det. Og det det jo det mange gjør da. Men mulighetene, hvis du kan treffe på den mest intime skjermen folk har, og virkelig få en, liksom en sterk spillopplevelse, så kan jo det bli mye mer kraftfullt enn hvis du sitter ved PC-en eller konsolen da. Ja, det tror jeg på. Hva spilte du da på? Mobilen, ja. Jeg spilte jo med... Vi tok et spill hver, så jeg spilte Lebensborn, og det var en kveld jeg ikke fikk sove. Så jeg spilte hele spillet I stedet for. For jeg hadde det I lekse uansett, så jeg måtte liksom... Ja, jeg måtte gjøre det. Og det var, altså, ja... Litt sånn overtrøtt I en seng, og liksom bare sånn... Litt sånn tårer I øynene fra spillet, og litt tårer I øynene fra liksom søvnmangel. Det, ja, det veldig intimt, ja. Men... Siden vi måtte, har allerede kommet inn på Lebensborn, ja. Skal vi vise traileren, kanskje? Jeg tror man hadde juryens... Eller hadde vi trailer eller juryens begrunnelse først? Du kan bestemme det selv, da. Ja. Skal vi ta juryens begrunnelse først? Ja, la oss ha juryens begrunnelse. Da har jeg juksa en jukselapp om bilen. Så det juryen sier om dette mobilspillet, My Child Lebensborn I bunn og grunn et enkelt simulasjonsspill hvor man som adoptivforelder tar valg for barnet. Mens man ser på den nydelige håndtegnede stilen, sørger man for at barnet får mat, søvn, leker og blir trøstet når verden rundt grusom mot dem. For barnet man har ansvar for et lebensbarn, et barn av en norsk kvinne og en tysk soldat. Disse barna fikk føle bitterheten og hatet fra den norske befolkningen, og for oss spillere det hjerteskjærende å se hvordan barnet vårt blir behandlet. På ærlig, smertefullt og likevel respektfullt vis tar spillet oss med tilbake til en annen tid. Likevel tema som mobbing dessverre like aktuelt I dag som da. Dette som skapt for å spille sammen og snakkes om etterpå. Så kan vi jo kjøre traileren. Snurrfilm. Ta fluss. We were infants. We didn't know about the horrors of the Nazis. We didn't know that we were part of any Lebensborn program. But we did learn about hatred. Their war had been over for a few years, but our misery was only beginning. Oh, we were loved so much. After all, we were special. Pure blood. Not many. Some did see us as what we really just were. Children. Small things made all the difference. Thank God my caretaker was good to me. Outside my home, people were so cruel. How many of us suffered? Nobody really knows. Any trace of it, gone. Our history locked away. But my caretakers were what saved me. Without them, I don't think I could have survived. Yes, little things made a big difference. When there is very little, hope is all one has. Few were kind to the Lebensborn, but for all of you who will be good, thank you. I always ask, what would you have done? And your answer always surprises me. Ja. Nå hadde vi tenkt å liksom vise frem de to først, og da gir jeg ordet tilbake til deg.
Ja, jeg tenkte vi nå kan snakke mer om Levensmann. Ja, det kan vi absolutt. For det en veldig sterk trailer. Ja. Det jo, altså, når temaet på et vis internasjonal synlighet og da markedsføring, så den traileren jo, det jo ikke spillet. Du ser jo ikke spillet i traileren. Det jo noe som skapt for å introdusere tematikk og stemning og få folk nysgjerrige. Og det med å avslutte «What would you have done?». Så det alltid sånn hvordan få dem inn døra, og hvis de først kommer i gang, så får de jo se det ekte spillet. Og det jo litt det forholdet jeg har til traileren. Det viser en del av tematikken, men så har det også denne med å prøve å invitere til at spillere skal ønske å gi omsorg. Det vel egentlig budskapet da. Ja, det jo et budskap oss som spillere ikke nødvendigvis får veldig ofte fra en utgiver. Også en ting som var veldig klart valg at vi sier ikke at dette dokumentaristisk. Alt det jo basert på sånn historie, og vi har jo jobbet med tyske barna som har sjekket alt i spillet, så det representativt. Men du kan ikke si at dette altså sann historie, for det høres ut som det kjedelig. Så du må bare selge på at dette en interessant spillopplevelse, og så får de med seg sånn on the side at dette faktisk også var ting som har skjedd, og så blir det emosjonelle sterkere. For det at det opplever også spillere allergiske for educational games, nyttespill, fordi at det har vært såpass mange dårlige av den sorten. Så det liksom hvordan gjøre folk nysgjerrig på en sånn spiltitel, uten å skremme dem bort. Og det også det å gjøre spillet spillbart. For vi forteller jo en veldig trist historie, men da det nettopp det der å gi omsorg, som liksom hele kluet for spillopplevelsen. Da. Er det derfor man også har gjemt på en måte faktene i den boka som du må inn på et rom for å lese? Du må på en måte nesten søke det opp selv? Ja, det litt det. Altså, det for at hvis man ikke så interessert i norsk historie og 2. verdenskrig, så kan man spille spillet kun med å ta vare på et barn som mobbet. Men hvis man da går inn på liksom foreldrens rom og leser journalen, så får man all konteksten. Det var også den eneste måten å liksom få inn den faktainformasjonen på en naturlig måte i spilluniverset. Vi ville at det skulle være inn i huset. Det var andre titler hvor du nærmest at du kommer et visst nivå, og så har du liksom unlocked en dokumentarfilm om et eller annet, eller du kan klikke deg inn i menyen, og der ligger det liksom sånn Wikipedia-info om tiden. Og vi ønsket ikke at du skulle ut av spillopplevelsen, for det hele tiden å skape mest mulig emosjonellt trykk mellom deg og ungen. Du skal ikke slippe unna. Du ser på barnet hele tiden. Så det liksom, det ikke et sekund hvor du slipper unna liksom blikket fra den ungen. Og det var veldig bevisst valg da. Så, eller bortsett fra journalen hvis du velger å gå inn der. Så det var et grep for å gi... Det er alltid vanskelig der å skulle gi spilleren kunnskap. Uten at, altså på en måte hvor du som spiller selv føler at... Altså, liksom, jeg skriver dette, men jeg skriver ting jeg ikke visste før, at det blir en slags naturlig kontekst. Da. Så vi var litt fornøyde med det grepet med den journalen. Ja. En annen ting jeg lurte på mens jeg har det her, er sånn, det grepet med at man inne i huset, var det rent spillteknisk, eller var det også for å på en måte vise hvor lite innflytelse man har utenfor husets... Altså, det at vi snublet over det, altså vi føler vel at vi har lagd en slags sjanger, en dark Tamagotchi. For at det du har My Talking Angela, Talking Tom eller Tamagotchi, hvor du bare har et idiotisk lite krek som du forer, og så helt til det dør da, fordi du glemmer deg. Og da ta det hvor du kun ser på vesenet hele tiden, og så faktisk gjøre det så menneskelig som mulig, barn med kroppsspråk og personlighet, hvor tett vil det ikke bli da, når folk gidder å spille Tamagotchi? Hvordan blir det hvis det en ekte unge? Og så er det det at, og dette gjelder også for eksempel dagens barn av IS-soldater, man klarer jo ikke å se på barnet, man begynner å diskutere foreldrene og deres skyld med en gang. Så det å binde blikket på at nå skal vi faktisk se på den ungen,
holde fokuset der. Og også, nå var jo point and click jo litt tema her i dag også, vi testet jo ut litt skisser på det. Og hvis vi hadde gjort det på den måten, så hadde man kanskje sett barnet i skolegården med de andre. Og da får man det tredjepersonsperspektivet, hvor man kanskje ville ha tenkt, ja, ja, men kanskje de andre barna har rett. Altså man ser det fra utsiden, og det ville vi nekte spilleren. Du skal se alt fra barnets perspektiv, for liksom uavhengig av om barnet har rett eller feil, så skal du forholde deg til barnets opplevelse av situasjonen. Så det masse tanker rundt da, men dette utvikler seg jo etter hvert som årene går, og man holder på og knar på et konsept da. Men akkurat det der med barn i fokus hele tiden, det kom veldig tidlig på grunn av at det så grunnleggende for situasjonen til tyske barna, at de var så usynlige da. Litt langt svar. Det er jo fantastisk svar. Tatt år å lage det svaret. Ja. Du nevnte IS-barna. Når man snakker om en såpass viktig og tung tematikk, så prøver jeg ikke å gjøre så mye spøker rundt det, men det noe sånn, kommer det en slags, det behov for en sin IS-DLC-versjon, eller tenker du at dette her et slags tema som går på kryss og tvers av både tid og konflikt? Og dette har vi også lurt på. Vi har rukket å lide og tenke mye på de årene vi tok å lage det her. Men ville det bli for sært at det satt i 1951 i Norge med trehus og snø, dette skal lanseres internasjonalt, og det med hvor fienden noen som har blitt liksom nærmest redusert til karikaturer i actionfilmer, fordi de hadde litt kule uniformer. Men dels er det det å faktisk få fortalt historien om de norske tyske barna, spesielt mot Norge, da, sånn at vi ikke glemmer den, fordi de er jo ferdig med å gå ut av tiden, og det er liksom at vi holder på det. Og så er jo problemet med hat, at når det er sterkt, så ser man ikke disse ungene. Igjen, man begynner å snakke om foreldrene, og liksom også dem og hvem har feil, og det er så intenst. Og det er jo, hvis man tenker på IS i dag, og hvilke groteske ting de gjorde, så er det jo vanskelig å være grei med noen som er tilknyttende. Liksom. Så jeg tror at det at fienden, altså nazistene fra 2. verdenskrig, at det hatet har blitt så utvannet nå, gjør at det lettere å se barna. Og folk spiller det her, og de overfører det til sin situasjon med en gang. Og det er så gøy å se på tilbakemeldingene. Vi har jo solgt over 1 million i Kina. Som jeg tenker, altså, jeg kan ingenting om kinesisk kultur egentlig, men jeg ser for meg at det er virkelig en kultur som er så langt borte fra norsk kultur, som man liksom kan tenke seg på denne klode. Og de skriver tilbakemeldinger om sin oppvekst og om deres historie fra 2. verdenskrig, og de ser parallellen med en gang. Så sånn sett så tror jeg faktisk at det at man forteller historien i en setting hvor liksom fiendehatet litt sånn vannet ut, gjør det lettere å forstå situasjonen til barna i IS-soldater. Sånn. Fordi det er jo det med hat, at man blir blind. Ja. Sånn. Igjen, med et bra svar. Her kan man bare komme for ros av Grim. Det koser meg, dette var trivelig. Ja, ja. Det kommer nok mer av den slags. Vi må nesten snakke litt om pek-og-klikk-spill også. Riktig. Ting går mens vi har det gøy. Da kan du da begynne åpen, sånn som vi vil si. Jeg tenker vi kan begynne enda lengre tilbake, men for nye tilskuere, hva er egentlig et pek-og-klikk-spill? Ja, et spill der du peker, og så klikker du. Wow! Ja, nei, det er jo en sjanger som gjerne var mer fremtidende før i tiden. Veldig ofte tenker jeg på grunn av tekniske begrensninger i den tiden, men også fordi at det er en måte å spille på som passer veldig godt til eventyrspill. Og det å fortelle en historie eller en interaktiv roman gjennom ikke bare at du blar, men at du også kan klikke deg rundt i den verden, klikke rundt på objekter, gjerne plukke de opp, se litt på de og sånne ting. I dag så kan du løse det på veldig mange andre forskjellige måter, gjennom kontrollerne, gjennom
verdensbygningen gjennom, til og med gjennom VR-briller, men går du langt nok tilbake i tid, så var det, du hadde musen, og du hadde skjermen, og du hadde, da var det, da pekte man og klikket. Og hva tenker dere hører begrepet pek- og klikkspill? Kjefskiss, er det det? Helt nydelig, ja. Det var veldig interessant å høre, det var jo et slags oppfølgingsspørsmål i Michael Libbenstern, et pek- og klikkspill. Og det jo interessant å høre at dere tenkte på å gjøre det. Og det er jo ikke det, for i et, hvert fall sånn som jeg tenker på pek- og klikkspill, så er det jo så er du jo ute, du er på, det er liksom hero's journey, du er ute på en reise, og du tutter av gårde, og så er det litt puzzles, og så må du liksom gå av gårde, og så, fordi du skal liksom følge en sti gjennom, og så du er på en lineær reise, det er liksom Askeladden med ryggsekken på, ikke sant? Og Marcia Levensborn er jo ikke det, fordi der har vi jo dagslupene, altså hverdagen, rundt og rundt og rundt, og så forer vi inn en slags lineær historie i at du har utvikling gjennom et år, men du går jo ikke noe sted, du er jo støkk, ikke sant? Så litt mer sånn Askeladden da, pek og klikk. Ja. Men så samtidig så er det jo noe der med den teknologien, med mobilteknologien, så du nevnte i stedet den intime skjermen, som jeg mener selvfølgelig, når det gjelder Michael Levensborn, så er jo det en nydelig skjerm å spille det på, der teknologien kommer tett på det der, men du peker jo og klikker jo. Så jeg tenker... Ja, det gjør du i Tetris også. Ja, sant, men jeg tenker den typen pek og klikk er vel på mange måter blitt erstattet av mobilskjermen i den forstand at du... Du får mange eventyrspill på de skjermene i dag som fungerer mye på samme måten. Og da begynte jeg å tenke litt på et annet spill som er nominert her, Mosaic. Ja, Mosaic, ja. At alle solmerker et pek- og klikkspill, men med fingeren i stedet, kan du si. Ja. Jeg leste litt som sånn denne diskusjonen om pølse i brød og en sandwich. Fordi man har noe mellom to brød. Hva mener du om det? Det er jo en, det er jo egentlig en slags åpen kalsone nesten, hvis jeg skal gå helt avvidende. Men kan jeg jo si, jeg kan jo lese opp juryens begrunnelse for den lille reisen. Jeg vet ikke om jeg klarer det med det samme bravuren som Lena hadde for Michael Levensborn. Jeg skal prøve. Den lengste reisen var det første beviset på at store spillopplevelser kunne lages i lille Norge. Her følger vi kunststudenten April Ryan på en reise gjennom en ikke så fjern fremtid, hvor sløret mellom vår verden og fantasiverden Arkadia begynner å rakne. Som en skifter er hun i stand til å flytte seg mellom de to verdenene, og gjennom å løse gåter i begge nøster hun opp en storslått historie og et komplott som holder på å true balansen i begge verdenene. Tidens tann har vært tøff med den lengste reisen, hvor spillmekanikkene vil føles antikke for et moderne publikum, men historien og arven etter den bautaen i norsk spillhistorie bæres videre i spillene Drømmefall og Dreamfall Chapters. Og for å bare innlede med et spørsmål, det er en del ting som skiller den lengste reisen for å skille seg fra, de andre, fra resten av markedet. På slutten av 90-tallet, og en av de er at de har en kvinnelig tenåring i hovedrollen, som ikke er avhengig av å bruke vold eller våpen for oss å komme seg videre i historien. Hvor stor påvirkning tror vi dette hadde på mottakelsen av spillet? Både for de som anmelder spill, kanskje interessant fra spillerne, men også fra de som spiller spill. Ja, min første tanke er jo selvfølgelig at de som skriver dette må jo være veldig smarte. hvis vi kan gå rett der, ja, i forhold til... For det jeg merket meg med dette spillet, når jeg husker tilbake på det, så er det en av de første spillene som voksne mennesker jeg kjente til på den tiden faktisk kjøpte inn til barna sine, og blant annet til meg. Det har jo gjerne litt som Flåklypa, som et annet norsk... spill som var sånn endelig et spill som ikke er en voldsfantasi for tenåringen min. Det har nok senket terskel veldig for foreldre å kjøpe det inn til de sånn sett. På en annen side så var jo det gjerne litt nytt på den tiden. Dette her med
Hvis vi går inn på begrepet aktør, som du gjerne kjenner fra filmen, sant? Her har du Ragnar Tørnqvist, som var, på en måte blir Norges og kanskje en av verdens første spillautører, som en slags forfatter for en historie og et spill og et verk, mer enn kanskje et stort spillstudio er. Kan du si. Du får, du fikk hans visjon, hans historie, det han ønsket å formidle, og han ønsket å formidle en den historien der, på den måten, uten noen, det er jo litt konflikt der, men uten den store konflikten som gjerne var i andre spill. Og det mener jeg var med på å heve det som opplevelse, og som kunstverk, og som, ja. Ja, det er jo, når jeg gjorde research på dette, så var det vanskelig å ikke liksom tenke på, eller i det minste vurdere likhetene mellom Ragnar Tørnqvist og Tim Schafer. Mm. Altså begge to som lager, altså årene før Den lengste reisen kommer ut, sånn, så har du da Den lengste reisen begynte jo utviklingen i 1996, og i 97 så kommer vel Grim Fandango ut, sant? Som er en av de store bøtene i Pek og Klikk-verden. Og jeg synes jo det er jo bare helt, det er jo litt sånn, du hopper virkelig etter Virkola når du hopper etter Grim Fandango, tenker jeg da. Og når du da får så god mottakelse for spillet i tillegg, sant? Det blir vurdert som nesten som bedre i noen av disse andre som er på, som kommer ut på samtiden. Men Tim Schafer forstod vel, visste vel heller ikke at han var Tim Schafer da Grim Fandango kom ut. Nei. Det var litt sånn altså enkeltpersoner som hadde, hva skal jeg si, fortellerambisjoner da. Ja. Tenkte annerledes. Så men godt er det at de gjorde det. Absolutt. Har du, hva er din erfaring med altså, har du spilt igjennom Den lengste reisen, for eksempel? Nei, men jeg er veldig glad i Grim Fandango. Altså, ja. Det er noe med den humoren som er litt sånn. Så, men jeg er heller ikke en klassisk gamer. Jeg er veldig sånn, litt sånn random. Noen titler, full pakke. Andre fester seg ikke helt. Og så er jeg litt redd for å bli oppslukt også. Men hvis du skal nevne det her spill med litterære ambisjoner, så vil jeg jo virkelig trekke frem Disco Elysium. Ja, ja. Som vi kom for 2 år siden. Noe sånt, ja. Som er laget av poeter, diktere, og som hvor du i stedet for at du utvikler din styrke og dine trylletriks, så får du tilgjeng til litt mer av din alkoholiserte hukommelse, som er en fantastisk karakterutvikling. Det er bare så godt eksempel også på det der med liksom, altså, folk som ellers kanskje hadde skrevet bøker, at når de begynner å leke med å sette det inn i en interaktiv kontekst og sette seg inn i gameplay og hvordan de kan legge noe av det de vil fortelle i strukturen og noe i dialogen, hvor mye gøy som kan komme nå. Ja, det er jo, jeg synes jo det er fantastisk at et PK-klikkspill kommer ut så i moderne tid og gjør det så bra da. Jeg synes jo PK-klikk er jo helt fantastisk. Det er det. Det er det. Vi sitter i et bibliotek. Det er liksom når vi nevner litt sånn andre, eller en annen take på Pek og Klikk da, synes jeg er det der L.A. Noir spillet, som veldig teknisk sett ikke er et Pek og Klikk, men måten man liksom spiller det på, man må finne disse her bevisene og hva er det klu er på norsken? Det, ja, man må finne ting og tang. Ledetråder. Ledetråder, ah, takk. Så for å kunne da ha disse dialogsekvensene når du avhører folk og spør folk på gaten om ting og ting, det er jo ja, jeg føler jo det der spill kan virkelig skinne da. Men det er jo kanskje bare meg. For å komme tilbake litt grann til 90-tallet da, hva er det som gjorde at de snakket jo om at PK-klikk-sjangeren i seg selv hadde sin nedgang da, etter Grim Fandango, sant, og
hvor tid var det sist at PUBG-spill skjedde. Hva var det som gjorde at PUBG-sjangeren ble så spådd ned når man vekk, spådd nord og ned på den tiden? Eller Er det lov å gjette? Ja. Nei, men jeg vil jo tenke altså budsjettgreier. Altså når du har replayability, altså du legger så mye penger i noe, og så har du spilt det en gang, og da har du egentlig fått stort sett storyen. Så da er jo det der med, og når man da virkelig får dette med at man utvikler sin spiller, og man kan level up til level 1440 og få seg enda en ny rustning, og når man ser hva det gir økonomisk, så, og da har valget, hvor skal man legge penger, så det å liksom fortelle en kul liten historie, eller å åpne lekeland, hva gir best uttelling da? Vil jeg tro. Men... Ja, det er også som et godt gjette. Så tenker jeg også, dette er jo en tid med mye teknologisk utvikling av spillteknologi og sånt, og mange utviklere hadde jo da gjerne litt lyst å prøve ut ny teknologi, nye publikum og sånne ting der. Og det var gjerne ikke, de hadde jo ikke en indie-scene på samme måte som vi har i dag. Så du hadde gjerne ikke utviklerne som var villige til å se på de litt smalere tingene. Det er jo helt andre forhold for det i dag. Ja, man har jo da sånne som Tim Schafer, som tar Double Fine og går på Kickstarter for å få finansiert Broken Age, hva er det som sannsynligvis står på grunn av dette her med finansiering, sant? Og at hvor ser investorene at det kan være for bare penger å hente i en sånn historie, sant? Men ja, det kom ut på et tidspunkt der teknologien var veldig veldig i sving, sant? Du går fra å ha NES-konsol hjemme, sant? 8-bit til å, mot slutten av 90-tallet, så har du Dreamcasten som kommer ut, sant? Som har integrert internett mulighet for online-spilling, så det er jo veldig store endringer som skjer der. Nå har du allerede nevnt Disco Elysium, men jeg tenkte vi kunne raskt spørre, altså når vi ser på det som skjedde med Telltale Games, hadde et spill som Den lengste reisen blitt laget i dag? Og hva er fremtiden til PK-klikk-spill? Altså med Telltale Games laget jo massevis av PK-klikk-spill, sånn at det ble jo lagt ned av andre grunner da, sånn sett, men det var tydelig at det ikke tjente nok penger til å kunne holde seg over vann. Er det en fremtid for... Altså, Disco Elysium er jo kanskje et unntak, men er det andre... Vil man anbefale norske spillutviklere som har lyst til å lage nye spill og fokusere på PUBG-spill? Kan jo være. Nå har ikke jeg filosofert veldig mye over hvorfor Telltale Games... Man fikk jo litt en følelse etter hvert at de bet over veldig mye. Det var noen gigantiske merkevarer, sant? Walking Dead og Game of Thrones og alle disse tingene. Det ble jo etter hvert til gigantiske produksjoner, gigantiske blockbuster-spill. Jeg vet jo ikke helt om... Jeg tenker jo kanskje at markedet for den type spill gjerne ikke har vært helt der, kanskje. Og som... Jeg tenker jo at markedet gjerne fint har stor plass til PK-klikk-spill og den typen spillopplevelser og den typen den sjangeren, men kanskje ikke i den størrelsesorden som Telltale drev på med. Uten å komme med fasit, for den har jeg ikke. Jeg tenker litt, altså vi var jo inne på hva er egentlig PK-klikk, at vi nesten kan gå litt tilbake til det, fordi jeg vil jo si ja på det spørsmålet, men tolke spørsmålet sånn sett, er det rom for spennende historiefortelling? Og det synes jeg vokser frem mer og mer. Og det er vel mer det at alt morfer inn i samme, altså nå har du åpen verden, hvor du kan utvikle karakteren din, og du har masse stories du kan gå etter. Og nå, jeg har ikke spilt veldig langt i God of War, men det at du har da samtalen med gudefar og sønnen, hvor du må klikke firkant noen ganger for at sønnen skal
fortelle mer om hvordan han har det. Som altså emosjonelt, det du trykker for å ha en emosjonell interaksjon, for å liksom få en bedre kontakt, men det skjer jo ikke noe. Du skyter ikke, du flytter ikke på deg, du klikker for emosjonell interaksjon. Som bare som et eksempel på hvordan interaksjonen forandrer seg, og hvordan man da får så sterke emosjonelle historier inn i liksom en åpen verden, hvor du egentlig går rundt og er Gud og klasker på alt. Så det morfer sammen, og så igjen så tenker jeg det der med budsjetter, at små spill som forteller historier, det blir det stadig flere av. Og det er litt som, jeg tenker, som et bibliotek. Alle hyllene skal fylles, og vi har liksom bare begynt i sport- og action-seksjonen, og alle de andre hyllene og etasjene er tomme foreløpig. Ja, jeg håper jo absolutt at disse hele kan bli fylt opp. Og så er det jo noe der med også, sånn, det å fortelle fantastiske historier i spill, det har jo også blitt en noe som nå etter hvert har begynt å lekke inn i de store spillene også, tenker jeg. Det er jo særlig da, hvis vi begynner å tenke på disse The Last of Us-spillene og Horizon-spillene og disse spillene, og det med gode figurer og god historiefortelling og emosjonelle historier, det har blitt en ting som også nå er i de store spillene. Så da er det gjerne ikke et mellommarked der for store historier med store... Ja. Eksempel, da vi lanserte Marshall Levesborn i 2018, så var vi heldige å få spille ut i verden penger, så vi kunne dra på Tokyo Game Show og liksom vise spill i Asia. Og da var det sånn, what are you doing here? There are no sad mobile games. Ok, takk. Ja, nei, men hyggelig, ta en leaflet da. Det er liksom, vi er nå her likevel. Fordi det var liksom undervurdert at å være trist er også en emosjon. Og jeg tror at spillere er ute etter emosjonelt engasjerende interaksjon. Og så har man egentlig bare fokusert på gøyalt, eller svett i luggen og høyt tempo. Og så er det alt det andre kan man også begynne å spille på. Så lenge det er emosjonelt interessant, så er det jo interessant. Så det er bare å øse på. Det er jo mer og mer i AAA at de går inn på den type liksom, små historier også da. Du tror ikke det har noe med at spillere nå er kanskje litt... Det er litt mer ok for jenter type å spille nå enn det var... Altså, det har jo alltid vært kvinner som har spilt, men de har kanskje gjort det litt sånn på rommet og sånn, og så har det sånn mannfolk vært ute og... Ja, at det er blitt laget for menn, og da er det sånn, ok, de er sint, eller så er de sulten, liksom. Og det er de to følelsene vi forteller. Kanskje, og så er det utviklet miljøet litt sånn gutta boys, ja, sant? Og vi ser jo det på kulturen i spillutvikling verden over, at det er ikke så lett å være jente overalt. Vi har det veldig mye bedre i Norge enn i andre land, så, men samtidig, når vi har testet Marshall Levensborn da, på liksom sånn 12-årige gutter, som det er jo trist og emosjonelt, at vi må være gode foreldre, altså, hva skal vi svare nå? Så sitter de der, og, altså, fordi at de blir bare grepet av situasjonen da, når man er liksom ute litt av den der klassiske rollen, at her gutten min er et fotballspill, liksom. Så det, jeg tror jeg er bare litt støkk i de rammene da. Men det er jo heldigvis med mer utvalg og variasjon, så snubler jo folk over ting. Og det sånn med synlighet nå, det handler jo om å bli anbefalt av venner, eller at de influenserne som folk hører på anbefaler. Det er det det handler om internasjonal synlighet. Og da er det sånn, fikk de noe ut av spillopplevelsen, sånn at de gidder å snakke om det til andre. Det er det liksom alt handler om, når du ikke har reklamepenger. Ikke sant? Så da... Jeg glemte jo faktisk å spille av traileren. Ja. Jeg tror det er kjempesunt at det vises frem. At bare sånn, oi, her har du en følelse. Den har du kanskje ikke blitt fortalt før at det er ok å ha, men du kan være trist. Du kan være mann og være trist. Liksom, det er fint. Jeg synes det er kjempebra. Bare før vi snur det. Ja, for tiden går enda fortere. Det går like fort som i sted. Ja. Så jeg glemte å legge inn en slide, men da får vi bare ta det uten slide. Det går helt fint. For at, når du snakker om dette med å få internasjonal anerkjennelse, så handler det om word of mouth og en influencers word of mouth, yes. For det åpne spørsmålet vi ville ha, da, er hvordan, ja, vi kan begynne med, hvordan klarte disse spillene å få internasjonal anerkjennelse? Vi begynner med den lengste reisen først da. Hvordan, dette er jo
Vanskelig å svare på noe i etter, kanskje? Ja. Nei, jeg tenker jo en del av det har nok vært at markedet på den tiden var et helt annet marked enn i dag. Det ble ikke pumpet ut spill på den tiden der, som gjerne har gitt mer plass til blant annet den lengste reisen. I tillegg til selvfølgelig at det var et bra spill og en kul historie og alt det der. Dagens marked er jo noe helt annet. Det er, du snakker, for noen år tilbake, når indie-scenen eksploderte, så var det plutselig et marked der for disse små indie-spillene, og så gikk det ikke mange årene før det var så gjennomsyret av... av små innespill, da må du nesten i dag lage spill som tar for seg noe unikt, eller presenterer det på en unik måte. Jeg tenker jo, Michael, Lebensborn er jo veldig unikt i tema. Det er jo, som spill er det jo litt virtuelt dukkehus nesten, sånt. Men tema som tas opp der, og måten det fortelles på med disse følelsene, med denne her, med den blikkontakten ned på den skjermen med dette barnet, det er jo unikt på en måte som skaper oppmerksomhet og som gjerne kan skinne gjennom i et litt overoppblåst internasjonalt marked. Og det spillet har jo noe unikt, og heldigvis så viser det seg at det funket da det lanseret, for det vet man aldri før det ute. Men det førte bare til at vi ikke skuffet hvis vi fikk folk inn døra. Så du må allikevel gjøre den jobben. Det viktigste for spillet, altså, jeg hadde jo mast på journalister i liksom sånn, noen faste medier, blant annet liksom Polygon var jo noen av de vi virkelig ville inn hos, fikk ikke dekning, men så gjorde vi en Kickstarter, som vi egentlig bare gjorde for å prøve å samle community av spillutviklere og influensere internasjonalt. Men vi sa også, vi trenger penger, og vi sa alltid det man skal si. Men når vi da hadde en vellykket Kickstarter, fordi vi hadde satt målet på et fornuftig sted, da skrev Polygon om oss, fordi da hadde vi bevist at vi hadde levert noe. Sånt? Og når vi da hadde Polygon-artiklen og kunne sende den i lenker ut til andre, så var det andre som turte å skrive om oss, fordi vi hadde, Polygon hadde gjort det. Så det er liksom sånn virkelig bygge lag på lag. Det viktigste for spillet var nok featuring hos Apple. Det var da vi så at vi fikk spike i salgstallene, sånn at du kan få mer word of mouth. Da vi vant BAFTA, vi så det ikke på salgstallene. Det var ikke en spike, heller ikke på pressedekning, så det er jo synd. Jeg har jo vært journalist selv. Man tror at, oi, nå legger vi ut en anmeldelse, nå vil dette spillet få masse salg, det var ikke et pip. Mm. Så, men vi fikk jo, det liksom virkelig største var, vi fikk den bølgen mot Kina etter at vi var i Japan, hvor det var noen japanske influensere som spilte spillet og skrev om det, og smittet det over til Kina. Og så, gikk vi viralt på TikTok i fjor. Sommer. I fjor sommer, og da hadde jo spillet vært ute siden 2018. Men det er jo helt nytt for masse, for mesteparten av verden, sant? Ja. Så men det er hele tiden det der, altså du har liksom oppnådd litt ny synlighet, og så klarer å bruke det beviset på at spillet er bra, til å dytte ut til noe andre, og så kan det liksom vokse og eskalere da. Så... Ja, så vi var jo nå i vinter at vi fikk liksom NRK TV til å omtale det for første gang. Men da, for å få til det, så må man da ha solgt over 2 millioner og vært ute i 3 år før NRK gjør noe på det. Så det er liksom, ikke sant, det er hele tiden å prøve liksom å... Er det første gang NRK snakker om... På TV, ja. Okay. Ja. Likevel, det er ganske... Ja, vi prøvde å bli anmeldt da vi lanserte, og da, nei, de anmeldte ikke sånne små spill. Så da, og liksom, ja, norske, tyske barn, nei. Så det var hadde bare kapasitet til AAA. Titlene liksom. Men da vi vant BAFTA, da begynte de å omtale det litt da, for at ok, da var det liksom internasjonalt. Noen i utlandet har sett noe norsk, da får man litt. Men det liksom, må hele tiden prøve å fortjene mer og mer. Ja, nei, det er jo noe der. Jeg sitter jo ofte i andre enden av de mailene dere gjerne har forsøkt, ikke nødvendigvis fra dere, men sånt, jeg er sikker på at hvis jeg hadde sjekket mail med noe, så hadde jeg hatt 3-4 mail fra en eller annen utvikler som har lyst til å få pressedekning for et spill som jeg aldri har hørt om. Ofte fra et sted i verden som jeg egentlig ikke har hørt om heller, sånn sett. Det er jo veldig vanskelig å kutte gjennom der. Akkurat når det gjelder NRK, så ansatte jo de ganske nylig Rune Fjell Olsen, ja. Har fått en helt annen form for dekning av spill. Ja.
og det var på høyt på tide. Uten å kritisere konkurrentene mine her. Men det er jo det, sant? Det er jo journalister, jeg vil ikke kalle oss late, men vi har begrenset oppmerksomhet vi også. Men den beskrivelsen, den, la oss kalle det kampanjen du forteller der, høres veldig ut som en god måte å kunne nå gjennom det. Jeg antar egentlig at dere har fått antageligvis god dekning fra Gamer og Pressfire og disse. De pleier jo å ha en egen forskjellighet for norske spill, men forhåpentligvis får vi NRK med oss på lag også nå i nær frem. Ja, nei, men det blir bedre. Og det blir mer og mer anerkjent. Og jeg har fulgt Rune når han av og til på NRK Nyheter og kom med en spillanmeldelse, og når programlederen sånn, å ja, men er ikke dette skummelt da? Litt som skytespill. Når han får liksom den introduksjonen, og så hører jeg hvordan man prøver å liksom selge inn, nei, dette her. Så, men det mykner. Det kommer mer inn i mainstream, og det er flere som spiller, og det er stadig artikler om folk som liksom ser verdi i spill da. Så... Litt av en oppføringsspørsmål. Altså, hva er det som gjør at det er vanskeligere for spill å bli nasjonalt anerkjent sammenlignet med andre typer medier? Jeg tror det er kompetanse i redaksjonene og hva de er vant til. Det er jo liksom også, altså hvis du tenker på salgstall, så er det, hvis du har laget en film eller en dokumentar, så er det liksom akseptabelt på kultursidene de dekker filmen og liksom. Og en dokumentar, hvis den selger 10 000 billetter liksom, i sitt livstid, så er jo det fantastisk. Men altså et spill som selger 10 000, det er liksom sånn... Det er forskjellige blikk på det. Men jo flere som er i kulturredaksjoner som selv liker spill, vil jo jobbe hardere for å selge inn de artiklene til sine redaktører, og så kommer det mer og mer. Og det ser vi jo. Det har jo endret seg på de siste 2-3 årene, så har det blitt mye bedre. Så det er på vei. Jeg får dra inn en anekdote der. Når jeg først begynte å skrive for Bergens Tidende og begynte å anmelde spill for de frilans, men så ble jeg invitert inn til de og gikk rundt med kulturredaktøren, så da var kulturredaktør som presenterte meg som spillanmelder og lå til: jeg vet ingenting om dataspill annet enn at jeg bekymrer meg over at ungene mine spiller litt for mye. Og det er nok, det handler nok mye om kompetanse der, og det ser du også i hva som skrives om spill hvis du ser på andre ting enn spillanmeldelser også. Når det kommer til disse artikler om dataspill som medium, om spillkultur, og om det, hvis de skriver om at datakreft treffer, så finner de et bilde av en som sitter der i en pyjamas og ser skikkelig nerd ut, for å si det på en sånn måte. Det har blitt mye bedre. Og det har jeg følt bare de siste 3-4 årene, så har overskriftene gått fra å være krigstyper til å bli mer undrende. Litt mer, kanskje dette er en subkultur som faktisk er spennende. Kanskje dette er, disse gamerne faktisk er potensielle lesere for mitt medium. Og da skriver de på en helt annen måte. Og gjennom det så får du gjerne også en større interesse for spillet som kulturmedium også. Når du begynner å respektere spillkulturen som er rundt, så får du også et annet blikk på spillet vi elsker, for å si det på den måten. Apropos spill man elsker, er det noen spill vi har i Norge som burde få mer internasjonal anerkjennelse? Er det noen dere tenker på som bare sånn, hvorfor er ikke dette solgt 3 millioner i Japan, liksom? Et spill som jeg kranglet meg nesten til å få det inn i greiene. Jeg hadde så lyst at vi skulle ha med The Secret World. Det var et spill jeg følte fikk alt for dårlig mottagelse i forhold til hva det spillet var. Denne stormannsgalskapen om å lage et stort, massivt online-spill som skulle konkurrere med World of Warcraft og disse spillene her. Og så tematisk setter de det til det mest Ragnar Tørnqvistiske du kan tenke deg, en slags horrorhistorie der alle myter er sann, og du løper rundt i New Yorks gater og skyter zombier. Det var... I tillegg til alt den der
ARG-en som var inkludert i januar, altså Alternate Reality Games, der du måtte, der løsningen på gåten i spillet var å liksom gå rundt i verden og finne svarene, sant? Mm. Ja. Så var det en form for gåteløsning i denne her, en form for, det var en oppdrag der når jeg spilte spillet, jeg måtte lære meg morsekode, da ville jeg jukset jo sånn grader. Liksom et annet oppdrag der jeg måtte, om jeg ikke da hadde bare gått rett på Google som jeg gjorde, så måtte, burde jeg egentlig gå til og hentet meg en bibel og begynte å lete frem bibelvers og tolke de for å komme videre i det oppgaven. Det var mye historien der, og måten han ble fortalt på, måten oppdragene var bygget opp på, som jeg har ikke sett i andre spill, og jeg skulle ønske at spillet ble bedre mottatt, for det var en verden og en historiefortelling og en spill, et spill som jeg skulle, gjerne skulle sett mye mer av. I dag så har jo det gått veien til free-to-play-modell, fordi at de tjente ikke nok penger på det, og da må du gjøre som du vanligvis gjør, du må dumme det litt ned og la det dø sakte men sikkert ut i en eller annen krok på, ja. Men det er et spill som, hadde de fått større suksess med det og fått bygget ut den verden, så ja, det er et spill jeg skulle ønske ble videreutviklet. Mm. Nå skal jeg gi et sånt cheesy svar. Alle spill! Ja. men det, jeg mener det litt også, fordi at sånn som norsk spillutviklerbransje funker, så er den underfinansiert, og det er liksom, hva betyr det? Mm. Men altså, vi har ikke investorer som sitter med pengesekker og forstår noe av spill og hva det er å investere i noe for at det skal kunne bli en internasjonal suksess og faktisk et investeringsobjekt. Vi har ikke den type investorer i Norge. Det er liksom olje og fisk og sånn. Du har det mer i Sverige, for der har jo folk tjent penger på Candy Crush. Mm. Finland så har de jo tjent penger på Rovio, og da går du inn og investerer, så du har mer bransje. Så har vi fantastisk støtte fra, kulturstøtte fra Norsk Filminstitutt til å utvikle spillet, men ikke, altså det stopper jo da når du skal lansere. Sånn at hvis du er indie, så lager du jo, liksom, du har utviklingspenger til å sånn nesten få det ut døra, og så resten gjør du bare på svette og knekkebrød og elendighet, samtidig som du søker om et midler til et nytt spill for å faktisk ha inntekter. Sånn at du har jo bare lagd det, og så får du ikke egentlig fulgt opp, og det er litt som at, se dette kunstverket jeg har lagt, som jeg har lagt på et jorde ute der, jeg håper mange finner det. Sånn? Så da stopper du opp, så du får liksom ikke den der flyten, men det er jo flere og flere da, som lager spill som faktisk slår gjennom, fordi at det elskes av anmeldere, og ja, vi har jo nydelig Owlboy her i strøket, men det var jo en lang kamp å komme dit. Men da plutselig så får du noen som kjenner bransjen, og som da sitter på litt midler til å kunne pushe sin neste titel. Så det skjer jo noe, men det er jo hardt arbeid og liksom organisk vekst da. For du får liksom ikke den hjelpen, vi har ikke publishere i Norge. Ja, og resten av verden har ikke noe inntrykk av hva er norske spill. Selv om vi lager spesielle, veldig kule ting, fordi vi har kulturstøtte, så vi kan fortelle de rare historiene. Mm. Så vi har jo et pre der, men vi får det liksom ikke ut da. Men der har jo de som gir ut disse støttene, har jo blitt litt flinkere med tiden. Og de har blitt flinkere til å spisse støtten litt mer. At det ikke blir mer enn sånn at de smører med en smørkniv tynt utover alle som ønsker penger, men at det blir litt mer sånn, ok, dette her har vi tro på, dette har vi tro på. Sånn sett har det blitt litt bedre, men det store problemet for norsk spillutvikling har jo alltid vært mangel på investorer, mangel på mennesker som tror at dette er noe de kan tjene penger på, som da går inn med ekte penger til dem. For statsstøtten man gjerne får er jo en liten dråpe i havet i forhold til hva man egentlig trenger for å lage et stort spill som slår igjennom, og ikke minst markedsføre det. Og der er den nøtten, de har snakket om det i alle årene, disse utviklerne, at nå må vi, og så får de en eller annen investor som interesserer seg litt, men vi har rett og slett ikke fått en skikkelig kultur i Norge for at mennesker med penger ser muligheten til å tjene penger på det, rett og slett. Og der har gjerne Finland og Sverige og USA vært mye heldigere, på en måte. Ikke minst med at de har selvfølgelig hatt myndigheter der som har vært litt mer proaktive enn kanskje norske myndigheter har vært, tenker jeg. Men det er jo også flaks. Altså Rovio, Angry Bird, det er jo fordi Apple lanserte iPhone samtidig, og de pushet det med det spillet, så de fikk liksom,
Du fikk hele iPhone-suksessen rett i lomma, og så har det formet hele finsk spillbransje. Det kom til et spørsmål på Twitch til Elin. Det er et mystisk spørsmål. Er det blitt vurdert å ha multiplayer på neste MCL-spill? Nei. Men vi jobber med oppfølger nå. Okay. Så... hvor vi, det jo så mange av spillerne som ønsker å fortsette å ta vare på barnet fordi at det man binder seg så sterkt og det synes vi var fantastisk samtidig så det jo, man kan ikke bare fortsette å spille fordi da det ikke representativt for tyske barna lenger sånn at vi måtte gjøre noe der så vi lager et nytt hvor, som settes til begynnelsen av 90-tallet så vi gjør et hopp i tid for å synliggjøre at nå det ikke tyske barn i historien men du fortsetter med Karin og Klaus men det blir jo da at du forelder sammen med barnet og det liksom igjen skal vi ha flere inn da får du gjerne den tredjepersons problemstillingen da med altså at man kanskje kan se på barnet liksom fra for lang avstand og vurdere liksom hva har barnet gjort feil så nei det blir skal det være intimt så kan det bare være to stykker det tre jeg har ikke helt trua ja. Ja eller hvis det var liksom to mot to sånn der en reality-tv. Ja. Så blir det sånn der en competitive omsorg, liksom. Jeg må hjem og fremme blyanten, skjønner jeg. Da begynner vi å nærme oss helt på slutten. Altså, det siste spørsmålet jeg tenker vi tar, ikke lov å nevne den lengste reisen eller Manchester Lemonsborn. Hva av de nominerte spillene er det dere liker? Among the Sleep, Owlboy, Anarchy Online, Draugen, Flåklippet Grand Prix og Mosaik. Mitt hjerte, jeg har jo ikke spilt alle det her, men mitt hjerte banker faktisk mest for Owlboy. Jeg synes det så vakkert. Ja, nå, men Among the Sleep er jo storyen. Ja. Nå har jeg faktisk skrevet ordene en gang at Owlboy det beste spillet som laget på norsk jord. Det var jo noen år siden, men jeg... Ja, det spillet ligger jeg med igjen nå. Det er så vakkert, og det så musikken, og ikke minst den gripende historien, så de klarer å formidle med bare å flytte på et par små piksler, og så ser du den fortvilelsen i øret. Det er et mesterverk, på alle mulige måter. Det ser ikke ut som et gøy spill. Så spill Owlboy. Ja. Ikke minst for det den litt denne stormannsgalskapen i måten det blir utviklet på også, det er verdt å støtte. Er det ønsker man at noen skal lide så mye for drakta? Jeg vet ikke om vi skal anbefale det, men det veldig imponerende. Ja. Og alle dere i salen og der hjemme har mulighet til å stemme på deres valg. I bibliotekenes spiltpris. Bare gå på bergenbibliotek.no /spiltpris for å kaste din stemme. Det tror jeg var alt. Takk for at dere kunne komme i dag og snakke om Michael Lundsvorn og den neste reisen. Ja. Og takk for at folk så på. Ja. Takk.